Hei alle sammen! Hjertelig velkommen til en vlogg. I dag så har jeg egentlig ikke en dritt å gjøre, og så har jeg liksom ikke fått filmet noe annet, så da tenkte jeg at dere bare kunne følge meg gjennom dagen. Nå er klokka allerede 2:30, og jeg skal dra til Oslo rundt sånn... Jeg skal kjøre til togstasjon 3:55, så det er en stund til. Og nå så er egentlig bare det jeg har gjort i dag. Det jeg har gjort i dag er å ha filmet redigert, eller jeg har redigert ferdig videoen som egentlig skal komme i dag. Men jeg får ikke de linkene, eller jeg har ikke fått de linkene nå. Så må jeg vente litt. Og så har jeg, sminket meg. Og ellers så har jeg egentlig bare slappet av. Jeg sto opp klokka 10, så jeg egentlig bare slapper av ellers. Som er veldig, veldig, veldig deilig. Så nå så skal jeg gå ned og lage meg potetpotter, fordi jeg hadde veldig lyst til det, egentlig. Så da gjør vi det. Sitter jeg i bilen, og klokka er snart 4:05, og toget mitt går 4:30. Og jeg har merket nå, jeg tok på meg de nye vansene mine, og jeg har merket at jeg kommer til å få gnagsår, så jeg må tilbake og bytte. Så... Da skal jeg bare inn og ta på meg andre sko. Da har jeg kommet frem til Holmestrand togstasjon. Da skal jeg kjøpe billett. Sånn, så da skal vi bare komme oss ut av bilen og gå inn. Enkle. I Holmestrand, og klokka er rundt 10:30, så det ble ikke så veldig sett, men det er litt greit, for jeg skal kjøre folk på rulling. Noen trenger jo litt kjøre, så jeg skal kjøre folk på rulling i kveld, og hente folk, og ja, kjøre folk på fest, og sånn folk jeg kjenner, jeg kjører ikke privat, så... Nå skal jeg vise dere hvor kul bilen min er. Så nå har jeg nøkkelen i lomma. Se nå. Så, nå skal jeg bare kjøre til VR og hente Fredrikke, og så skal vi kjøre gutta på rulling. Og det er dere som ikke vet hva rulling er. Det er russ som ruller med russebussen sin. Eller van, eller hva enn det må være. Så, ja. Ja, det er sant. Jeg spiller fotball. Der er Porsche! Ja, Porsche er Porsche! Sånn, nå filmer du. Sånn, Amalia. Sånn. Mørkt da, Tomis. Jeg skal begynne å vlogge, altså. Blir den nye kjære, altså. Skal ut og rulle. Amalia er sjåfør. Ja. Kjør litt fort, men ellers bra. Årets sjåfør. Det er, men se på det. Jeg er rett ut på YouTube. Let's go. Og så er det sånn. Ja, let's spin it. Spin it. Ok, dette her er på en fredag, samme uka. Og jeg filmet første delen på en mandag. Og jeg redigerer nå og ser at, herregud, det er bare 5 minutter med content. Og det er dritkjedelig å se på. Så i dag så skal jeg også filme resten av min dag. Klokka er 4:30. Oi, har ikke gjort en dritt. Stod opp klokka 3. My life. I'm just
such a lazy bitch. Og jeg skal på bowling i kveld med vennene mine. Jeg kan ikke drikke fordi jeg er syk og går på medisiner. Så jeg tenkte at jeg skulle ta meg en ansiktsmaske nå og egentlig gå og drite også fordi jeg er på dom. Så jeg skal da ta ansiktsmaske og gå på do. Så jeg tror jeg går på do først, og så tar ansiktsmaske etter det. Så jeg kan vise dere da, når jeg tar ansiktsmaske. Så jeg rydda litt sånn smått på rommet mitt i dag. Og så nå skal jeg, fordi vi skal på bowling klokka 8, og nå er klokka 5. Så jeg skal bare ta litt maske over Magna Minty. Det er kjempelenge siden jeg har brukt maska. Men den blir jævlig klisset rundt her, jeg skjønner ikke hvorfor. Så jeg begynner å se på serien 13 gode grunner. Og rydde litt mer på rommet mitt. Fordi rommet mitt is hella dirty. Og katta mi dreit på rommet mitt i går. Åh, kom igjen! Hva skjedde med den da? Den er helt... Sånn. Da skal jeg bare vaske hendene mine, og så skal jeg se på serie, og så... Ja, vet ikke hva jeg snakket sett på egentlig. Nå er klokka 6:30, og jeg skal sminke meg. Nå skal jeg bare sminke meg, og så vet jeg ikke om jeg skal ha på meg denne her genseren, eller hva jeg skal ha på meg, men det er fint ut, altså.